Hjertelig velkommen til deg og deg og luggen til Jonas. Å, herregud, den er giftig. Ja, den det blir sitter. Alltid et tema når du har vært hos barbæren. Fy faen, Halla. Hva heter trappa du var hos? House of Fades. Ikke sponset dette, men faen så grov vi er. Ja, det var fint i dag. Det er fint, det vet jeg ikke, men det er grovt. Det er en ny sveis, og så har du, det ser man ikke her, men du har på deg turbukser under her. Og hvorfor har jeg på meg turbukser på jobb? Dårlig vær. Og hva er det som ikke finnes? Det finnes jo rett og slett ikke dårlig vær. Det finnes bare dårlig klær, og det har ikke jeg på meg i dag. Nei. For å si det sånn. Så da jeg voia i snøstorm på vei til jobb, så frøs ikke jeg fordi jeg hadde på meg disse. Oi, det ble veldig sånn jovial. Disse. Å, herregud, for en fantastisk dag dette er, Kine. Ja, det er en nydelig dag. Vi har fått servert den aller siste casten av 71 grader nord kjendis, og vi er fornøyde. Vi er fornøyde. Vi er fornøyde. Variert gjeng. Variert gjeng. Mange uforutsigbare deltakere vi ikke hadde sett for oss at kom til å være med på noe sånt. Gamle travere. I aller størst grad, Cecilia Brekkhus, i mitt hode, som jo er Norges råeste kvinnelige bokser. Norges råeste bokser, trenger ikke å si kvinnelig engang. Men hun er jo fortsatt aktiv som topprestøver. Hun har tapt noen kamper sånn siste året, men hun har ikke lagt opp enda. Nei, fikk litt tid under korona. Hun gjorde det. Ja. Jeg er overrasket over Thomas Numme. Ja, er du det? Det mener jeg var sånn typisk Trine vi kom til å se. Nei, jeg har ikke sett på han som en turglad kall, altså. Nei. Men synes det er gøy da. Aurora Gude. Ja, jo fint at... Fjellfobi, men... Ja, det er rart, men det tror jeg er litt overdrevet. Tror du det? For jeg har sett henne på Chartfeber. Hun vandrer i fjellet der ubekymret. Så jeg tror det der fjellfobien hennes er litt sånn... Kanskje det er et slags prosjekt hun har hatt fra mange år tilbake, om at hvis jeg spiller på nå at jeg er fjellfobi, så får jeg spilt meg inn på 71 grader nord kjendis om noen år, og det har funket. Kanskje. Så det er kjempesmart business-taktikk. Ja, det er ikke så dumt. Men det samme, liksom, på samme spor som Cecilia Brekkhus, Birk Ruud, som er en litt sånn ung og uslepen diamant i kjendisfloraen. Han er jo... Er han, ikke, han skal bli stjerne. Han skal det, men det er ikke alle som vet hvem han er når jeg snakker om han. Nei. Og han er jo 20 år og står på freeskiing, så han jibber og hopper og til og tall. Flott ung mann. Flott ung mann. Vår kollega Thea Hoppe er forelsket igjen. Ja, hun snakker ikke om annet. Nei, hun var oppe på Grefsenkollen og møtte hele gjengen og sa at det var en veldig morsom og fin gjeng. Mm, hun koset seg jo. Selv om vi kanskje tenker at par av dem er litt sånn snork i vår målgruppe. Men de tenker taktisk, ikke sant, når de setter sammen disse folka. Ikke sant? For det er jo, de tar jo noen, altså de tar jo forskjellige folk. De skal ikke bare ha med oss unge. Nei. De skal ha med de eldre som sitter og ser på linjært TV fortsatt også. Ja, det er absolutt sant. Ja, vi har gjort det og laget en liten rask presentasjon vi av årets 71 grader nord kjendisdeltakere. Årets 71 grader nord kjendiscast er her, og Jonas, dra oss gjennom noen høydepunkter her. Ja, merkelig gjeng. Rar samling av personer som jeg gleder meg til å se på TV-skjermen. For meg så fremstår det ganske tydelig at enten Birk Ruud eller Cecilia Brekkhus kommer til å vinne greiene her. To ganske så aktive toppidrettsutøvere. Det er jo litt juks nesten. Og så blir det jo alltid selvfølgelig gøy å se Thomas Numme i ulent terreng. Hva tenker du? Den som overrasker meg mest er jo en person som har vært veldig ærlig om at hun har fjellfobi. Og nå skal hun ikke gjøre annet enn å gå i fjell. Jeg synes det er ganske tøft. Aurora Gude, vær så god. Problemet mitt med å reise i Norge er vel at jeg har på en måte begrensninger, for jeg har jo fjellfobi. Jeg kan ikke være rundt fjell. Hvorfor ikke det? Fordi jeg er redd for det. Jeg er jo veldig lei av å ha en fobi som alle bare synes er tåpelig og rar. Så jeg vil bare overvinne hele greia og bli kvitte, for jeg har lyst til å være en sånn der som bare går opp på et fjell og står sånn og flasjer pupper. Og jeg kommer ikke til å være som folk før meg som har trukket seg. Jeg skal jo til finalen. Andreas Haukeland, a.k.a. Tix, skal, som vi alle vet, representere Norge i Eurovision i Rotterdam senere i mai. Og nå er den offisielle musikkvideoen til låta Fallen Angel sluppet. Look at this. Fallen Angel, I'm still not sure what you ever saw in me. Og i en pressemelding forteller Tix at da de planla musikkvideoen til Fallen Angel, ønsket han å fortelle historien om sin barndom og inspirere barn og unge som kanskje kan relatere til hans situasjon og følelser. Han forteller også at i Norge så er det mange som kjenner han som den han har vokst til å bli i dag. Men synes det er viktig å fortelle bakgrunnshistorie og fortelle at det alltid er lys i enden av tunnelen, og at den stygge andungen kan bli en svane. Det er vakkert. Det er vakkert. Det er bare å glede seg til Rotterdam. Ja da. NRK-profil Nicolai Ram har skaffet seg en sylfekk makeover. Ja, han ser nå... Fantastisk fin ut, ja. Flott. Ja. Du leste tankene mine. Jeg måtte ha en forklaring på det greiene her. Hvordan er det du ser ut?
Jeg ser ut som en flintskala mann. Jeg måtte offre sveisen for mitt nye prosjekt. Hei. Her er noe som har surret. Hva sa damen din da du kom hjem slik? Nei, hun var ikke happy. Overhovedet ikke happy. Jeg hadde ikke sagt noe om det på forhånd. Så da... Det ble brutalt det første møtet, det. Vi er på samme stippen. Velkommen til B-gjengen. Kjeften på deg, Bråten. Nå har vi laget en humorserie da, som heter Olympiatroppen. Så da spiller jeg en karakter, litt inspirert av ulike norske idrettsutøvere. Kort oppsummert, en liten fiktiv historie om livet bak fasaden på Olympiatoppen. Hva som egentlig skjer med norske idrettsutøvere, der vi ikke får være med ellers. Faen, det var en fittekjæring! Hvem det som er fittekjæring, Silla? Tom, bare stikk, du får ikke noe overskritt av meg nå. Forløpig har vi bare laget en episode, og så er jo tanken at hvis den får god respons, så får vi lage en hel sesong av det her. Så det håper jeg jo. Vi har jo laget en hel sesong, så hvis vi får nei, så er det plutselig 400-500 av livet mitt i dag. Supert, Kjølund, da har jeg det jeg trenger. Det fantastiske TV-programmet Første Date er tilbake med ny sesong. Ja, og en av de første ut i illen, det er Julie, som måtte ha med seg en litt merkelig moralstøtte. En støtte jeg støtter. Hvorfor tok du med posen på date? Ja, det var jo fordi at du måtte godkjenne daten min. Neida, jeg synes det var morsomt bare å ha den med, fordi hvorfor ikke? Det er ikke hvem som har med katten sin på date. Jeg tenkte i utgangspunktet at jeg bare skulle dra på date og faktisk se om det klarte å finne en date til meg, og så prøve å være litt, hva skal jeg si, grå mus. Du sitter her, kanskje? Får du til det, du? Du kan få sitte her hvis du vil, altså. De som kjenner meg, de vet at jeg har min type humor også. My baby number one, he can get number two. Nå driver jeg og dater en fra Irland, da. Siden to uker før første date. Så du datet han i Irland? Det her er Nidhi. Nei, så katten var fin, den. Ja, plutselig flyttet han bare til Norge, og så ble det sånn. Men det var jo ikke seriøst de to første ukene. Og jeg sa jo jeg skulle på date også, og han kjørte meg jo dit. Det er bare humor, og hvis du ikke har den type humoren, så bare la være å bry deg på en måte. Ja, kom da. Hei! If you wanna be mine, I will get get with my cat. Make it last forever, cause this one is never leaving. Det har skjedd noe historisk. Ok. Norges første Love Island-forlovelse er et faktum. Helt fantastisk. Og om du ikke var forelsket i Nora Johannes før, så kan jeg love deg at du sikkert er litt forelsket etter dette intervjuet. Se på der. Jeg tror ikke Love Island har forandret meg egentlig, men jeg har innsett at for å få Nora så måtte jeg åpne meg og jeg måtte gjøre ting som jeg er ukomfortabel med. Og med Nora så fant jeg ut at det var verdt det. Gratulerer så mye. Hva skjedde? Altså, det som skjedde var vel at jeg kjente rundt juletider da vi var i Alta og besøkte familien til Nora at det her var veldig rett og at Nora var den personen jeg ville gifte meg med å ha barn med. Og så var det det å finne ring, selvfølgelig. Og da hadde jeg en ring som er veldig spesiell, som jeg har arvet av min bestemor, eller faktisk mamma som har arvet den, så jeg måtte spørre henne om jeg kunne få den. Nei! Jo, det var kjempehyggelig å kunne sette den på Nora, og jeg gleder meg til hun kan gå rundt den. Jeg ville ta den med opp på Grefsenpollen utenfor restauranten der. Så satt vi der, og så pratet vi litt, og så så jeg at han ble veldig nervøs. Og så sa han at han elsket meg, og så tok han meg opp til den klippen, og så sa han mer greier. Og så satt han seg ned på knær, og så spurte han om jeg ville gifte meg på han. Kom det som et sjokk for deg? Hadde du trodd at han hadde begynt å tenke på det her nå? Nei, det kom som et sjokk. Jeg tenker liksom sommer, og ikke ny sommer, ikke neste sommer, men sommer etter. Og så har han veldig lyst, eller vi har veldig lyst, du har mest lyst til å ha skikkelig lyst med... Mamma Mia bryllup. Gres, Mamma Mia bryllup. Det er det beste jeg kan tenke meg. Er det på en liten sånn, liten wave nå av bare kjærlighet? Ja, vi er nok det. Ja. Vi er nok på en liten bølge av kjærligheten nå. Det er bare hyggelig det. Er det én ting vi trenger i 2021, så er det en serie som tar for seg kvinners seksualitet.
Og det er nettopp det den nye Netflix-serien Sexify gjør. Det er befriende. Den polske dramakomedien handler om studenten Natalia som skal lage en app for å utdanne folk om kvinners seksuelle opplevelser og for å bryte ned tabu rundt det å snakke om kvinner og sex. Ja, for den er på polsk. Det er den. Her får vi for eksempel se hvordan de mener at kvinner oppnår en orgasme og en 3D-utskrift av den ultimate dildoen. Spennende det der. Og disse jentene må jo samle inn data for at appen skal lykkes og må derfor forhøre seg rundt med andre kvinner. Og vilt blir det når Natalia lar andre studenter ha sex på rommet hennes i bytte mot at de fyller inn et spørreskjema om deres seksuelle ønsker og behov. Ja, det er jo meget spesielt. Ja. Men denne serien er i mine øyne en veldig viktig serie, selv om den også er ganske fjåsete. Jaså? Og det blir hyllet av folk på Twitter, noe jeg stiller meg fullstendig bak. For vi heier selvsagt på at kvinner skal leve ut sin seksualitet til det fulle, Jonas. Selvfølgelig gjør vi det. Ja, ellers så har jo jeg hatt en uke, jeg. Jeg har hatt en uke. Jeg har, som jeg har nevnt i et tidligere program, så er jo jeg og Thea med i denne sesongens første date, tvunget av han her. Og nå har vi fått sett episoden for første gang. Den kommer ikke før neste uke, så vi kan ikke si så mye, men du så den med oss. Jeg gjorde det. Dere er på dobbelt date. Ja. Hva syns du? Hva syns jeg, Kine Falk? Det var ganske åpenbart fra tidlig av at dere havna med to gutter dere normalt ikke vil date. Ja. Det er vel det jeg kan si. Ja. Og så kan vi jo si at man merker at jeg er ukomfortabel og klarer ikke å finne så mange ord. Nei. Så jeg bruker at det er veldig hyggelig. Alt er hyggelig. Alt er veldig hyggelig. Han er kjempehyggelig, og maten er hyggelig, og stemningen er hyggelig. Alt og er hyggelig. Veldig hyggelig. Og hårmesteren er hyggelig, og alt sammen. Hyggelig. Det er veldig gammelt ord. Du er gammel dame når du sier hyggelig så mye jeg som du gjør. Jeg er jo en gammel dame. Nei, du er ikke det. I sinn så er det. I sinn så er det det. Nå. Sprek på utsiden, gammel rød på innsiden. Godt sagt. Ja. Nå skal vi av gårde på seminar. Litt fine på det, fordi ting skjer etter hvert. Vi skal se litt på hva vi kan gjøre for å ekspandere vårt lille univers. Og det er jo klart at Rød Løper har noen baller i lufta, noen prosjekter på gang. Og så kan vi jo bare gjøre oss så fete som alle influensere vi intervjuer og si at det er hemmelig. Kan ikke si så mye nå. Er litt tidlig, kan ikke si så mye. Men det er veldig spennende. Er veldig spennende. Ja. Og med det så tar vi helg. Med det tar vi helg. Vi stikker på seminar. Ses neste uke.